Take in! Ja, Hytech Trading, de sælger hydralistisk sånne som dette. Gutt! Ja. Ja, jeg skal ikke begynne nu, når han... Jeg skulle ikke sige det, så jeg sa ikke... Gutt! Take 142. Såpass, 142. Ja. Hytech Trading. Selge, og så var det det vanskelige ord igen. Hydralistiske... Står du her og siger, at jeg er en dårlig skuespiller? Bare fordi, at jeg ikke klarer at sige det vanskelige ordet? Ja, du gjør det. Ja, jeg øye mig. Ja, jeg øye mig.